Jeg måtte inkassere noen tjenester for å få opplysninger om klåbandens mann her på stedet. Dimitri, en undergrunnskjendis som ferdes like hjemmevant i kunstkretser som i lumske forbrytersmug. Han var en gang en ivrig ung kunststudent som strevde med å utvikle sin egen visjonære stil. Dessverre var ikke kunstverdenen klar til hans kinetiske estetikk. Så han ga dem det de ville ha, og begynte å forfalske gamle mesterverk. Det var hans måte å straffe folk med dårlig smak på. Nå driver Dimitri en nattklubb på vestkanten, som med dunkende musikk, fargerike lysshow og et snev av fare lokker til seg unge, hippe gjester fra fjern og nær. Og et eller annet sted her er halefjernene til Clockwork gjemt. Hva Dimitri har tenkt å gjøre med Clockwork-delen, fatter ikke jeg. Men planene hans tar slutt i kveld. Sier jeg, Bentley. Det blir skikkelig gøy å robbe denne nattklubben. Jeg er like ivrig som deg, men før vi går inn, må vi gjøre litt rekognoseringsarbeid. Hva har du i tankene? Jeg har satt denne spesialantennen på tilfluktsstedet som hjelp til den første jobben. Og hack oss inn på parabolantennene til Dimitri. Koordinatene for startlyset til oppdraget er sendt til kikkert-walk-in din. Gå til den posisjonen, så skal jeg brife deg om målet ditt. Jeg er på vei. Sly, hvis du trykker på L3-knappen, du vet, trykker den venstre analoge spaken inn, skal jeg sende noen virtuelle markører inn i tyvemasken din. Sly! Du må hacke deg inn i Dimitris kommunikasjonsoppstilling, så vi får tilgang til databasen hans. Hvordan skal jeg liksom gjøre det? Først så må du komme deg på toppen av det tårnet. Så må du dreie parabolantennen, så den peker mot antennen min på tilfluktsstedet. Hvis du vil klatre i noe, så hopp og trykk på sirkelknappen for å ta tak. Prøv å klatre opp det røret. Greit. Hoppe og trykke på sirkelknappen for å klatre i rør. Jeg er med. Jeg har projisert hologrammarkører i nærheten av interaktive gjenstander, som denne parabolantennen. Når du er i nærheten av disse markørene, kan du trykke på sirkelknappen for å bruke gjenstanden. Ja!
kjempeglad. Den første I stilling. Jeg har uploadet den neste veiviseren til bildeviseren I tidmasken din. Husk, du kan trykke på L3-knappen for å finne det neste målet ditt. Fascinerende! Den meldingen du nettopp fant visst en slags ledetråd. Jeg desifrerer den her I tilfluktsstedet. Mellomtiden, se om du kan finne flere ledetråder. Jo flere jeg har. Ok, bare en igjen. Aktiver bildefremviseren I tyvemasken din ved å trykke på L3-knappen for å finne den siste parabolveien. Husk at utsikten alltid best fra taket. Nei, hvis du vil begynne å løpe, kan du holde R1-knappen inne mens du går. Men vær forsiktig, for lyden høy nok til at eventuelle vaktgrenæren blir oppmerksomme. Bra jobba, Sly. Jeg downloader fra mainframen hans I dette øyeblikk. Jeg har slikt å gjøre. Hva skal vi nå? Den neste jobben din å bryte deg inn I nattklubben og ta noen rekognoseringsbilder av halefjærene til Clockwork. For å komme deg inn, må du liste deg gjennom en gammel vinkjeller under byen. Greit, jeg går mot vinkjelleren. Veien gjennom vinkjelleren vist bevoktet av de råttene. Bentley, tenkte at du sikkert vil ha litt hjelp til å tverke dem. Høres moro ut. Du og jeg kjemper side ved side. Ja visst, I klart undertall. Kjemper mot umulige odds. Det perfekt. Greit, kamerat. La oss komme I gang. Senke de stengene for deg! Sånn! For å komme deg over denne greia her, må du dobbelt hoppe! Trykk på X-knappen for å hoppe! Og mens du I lufta, trykker du en gang til for å bli I lufta litt lenger! Herfra ser det visst ut som det på egen hånd! Det jeg vant til. Takk for hjelpen! Altid til tjeneste! Nei, for å komme deg forbi disse laserne, må du krype under det bordet. Still deg I nærheten av bordet og trykk på sirkelknapp. Disse lommelyktmaktene for tøffe å kjempe mot rett på. Kryp under bordene for å snike deg rundt ham. Luftsjakten fører inn I nattklubben til Dimitri. Trykk på sirkelknappen for å krype inn. For å stenge de gule laserne, må du slå ut den vakten. List deg inn på han bakfra og
trykker på trekantknappen for å slå ham opp i lufta. Så finner han knappen for å denge til ham og uskadeliggjøre ham. Er du med? Først trekantknappen, og så firkantknappen. Liste, slå, dengeangrepet virker bare på vakter som ikke har sett deg. Vent til han snur ryggen til, og så gir du ham inn. Hvis du må slås mot de rottene, virker ikke listeangrepet. Det er en ren snikmanøver. Aha! En luftsjakti! Ut fra vinkelen tror jeg den fører til trekkepasserommet. R1-knappen for å ta bildet når du har et bra motiv. Den generatoren forsyner visst sikkerhetssystemene her nede med strøm. Genialt! Dimitri bruker halefjernet til Clockwork som trykkplater. Den sjeldne legeringen gjør at de aldri blir slitt ut. Falske penger uten ende! Det er målet vårt, Dimitri. Profesjonell diskoløve og internasjonal falskner. Det klarer seg, Sly. Kom tilbake til tilfluktsstedet, så koker vi sammen en angrepsplan. Rekognoseringsbildet er en ubehagelig påminnelse om hva en moderne tyv står ovenfor. Lyskastere, økt patrullering. Tilsammen gjør det et direkte angrep umulig. For å løse denne oppgaven trenger jeg litt flere etterretninger. Først må du bytte ut dette maleriet med mikrofon, med et som henger på Dimitris kontor. Når de er på plass, bør vi kunne avlytte alt han sier. Og hvis du ser sjefen, skygg ham. Kanskje vi kan finne ut noe ved å følge bevegelsene hans. Når vi har funnet ut hvordan bula er organisert, er de halefjærene til Clockwork så godt som våre. Så da kan vi sniklytte til samtalene hans? Ja, jeg tenkte at alt kanskje ville gå lettere hvis vi har et øre på innsiden. Men vær forsiktig med kunstverket. Hvis det får riper, er det ødelagt. Thank you.
Diagrammet viser at den døra låst fra innsiden. Det greit. Jeg har aldri hatt sansen for den direkte metoden. Bra, for den indirekte metoden helt der oppe gjennom den luftsjakten. Kysten klar for hva da? Det jeg usikker på. Ring med bjella og følg etter ham uten å bli sett, så kanskje vi finner ut hva han skjuler. Qu'est-ce que c'est?
Oi. Jeg skal se. Komme forbi disse laserne? Du kan sikkert ødelegge den strømboksen ved å kaste noe mot den. Trykk på sirkelknappen for å bruke trampemanøveren nær ismaskinen for å ta opp en isblokk. Trykk på firkantknappen for å kaste blokken på strømboksen. Sirkelknappen for å plukke opp ting, og firkantknappen for å kaste. Greit. Prøv å plukke opp andre ting i rommet. Fiender som er slått ut kan plukkes opp med trampemanøveren din. Kast noe på den vakten og hopp opp til, og plukk han opp med sirkelknappen. Hiver åpne! I det åpne vannrøret, så røret blir stoppet til!
de gamle rørtårene. De dustene, de spiller rett i hendene på oss. Ok, karer. Jeg har lagt en plan for å få tak i halefjærene til Clockwork. Men vi må først gjøre et par brekk til for å gjøre klar til kuppet. Først må Sly opptre som lommetyv på teatret et par ganger, så vi får avgang til kontrollsenteret for lyskasterne. Når det er gjort, kan vi skru av all sikkerheten rundt trykkpressen. Vi trenger dine muskler, Murray, til å knerte alle alarmhornene utenfor. Vi vil jo ikke at noen skal advare vaktene mens vi utfører det store kuppet. Og til slutt må vi inn på diskoteket og slippe denne speilkula. Stol på meg. Det hører med til planen. Strømboksene som gir strøm til trykkpressavdelingen. For å sette dem ut av spill, må du sette en skjøteklemme på lyskasterne. Beklager, Bentley, men de viftene snurrer for fort rundt til at jeg kan gå på dem. De kan bremses fra dette kontrollpanelet, men du må stjele mange nøkler for å få adgang til det. Vaktene går rundt med spesielle, skjøre nøkler som blir ødelagt hvis du angriper. Sørg for å stjele nøklene fra dem før du slår dem ut. For å stjele fra en vakt, list deg inn på han bakfra og trykk på stjeleknappen. Let videre i lomma hans. Noen ganger må du grave litt. Thank you.
fart på vinden. Ser ut til at viften har stoppet. Bruk dem til å komme deg opp på hovedlysekrona og sett på den skjøteklemmen. Jeg overstyrer lyskastergeværene. Da skulle all sikkerheten i trykkpressrommet være satt ut av drift. Cooper. Konstabel Nila. Enda en politikvinne på sporet av meg. Det var jeg som førte deg hit. Så det var et hint da du nevnte klåbanden. Hvorfor hjelper du meg? Jeg ser ikke ting i svart-hvitt, sånn som Carmelita. Jeg vet hvor farlige de clockwork-delene er. Og jeg vil ikke at sånne som klåbanden skal ta dem i bruk. Og så tenkte du at det må en tyv til for å fange en tyv? Noe i den duren. Men hvis jeg skal stole på deg i denne saken, så må jeg vite at du kan følge med. Bokstavlig talt. Bokstavlig talt? Ikke sakk akterut. Fly, hold nede R1-knappen for å løpe. Det trenger du for å holde følge med konstabel Nila. Samarbeid. Fint at du er fornøyd. Jeg har ikke lov til å gå inn i nattklubben til Dimitri uten ransakingsordre. Men jeg har tilfeldigvis skaffet meg en nøkkel til bakdøra. En sånn som en type som deg kan bruke som han vil. Jaha, vi kan visst samarbeide bra. Jobben inne på diskoteket kommer til å kreve min sprengningsekspert. Hvis du kan frakte dette verdifulle kunstverket tilbake til tilfluktsstedet i gode hold, kan vi selge det på tyvenettet for en haug med mynter.
Ok, Mary. De alarmhornene kommer til å advare Dimitri under kuppet vårt. Det er tre stykker her ute, og du må ødelegge alle sammen. Greit! Dette kommer til å kreve skikkelige muskler, Mary. Du er den eneste i gjengen som kan klare det. Tramp for å plukke opp ting og kaste mot de alarmhornene. Lykke til, kompis. Dette kan bli tøft. Kjenn min vrede, ugjerningsmenn! Thank you.
Ok, Bentley. For å komme forbi lasergjæret må du sprenge det. Trykk på trekantknappen for å slippe en bombe, og kom deg vekk før den går i lufta. Bra jobba. Bruk han er nede. Slipp en bombe på ham, så han ikke våkner igjen. Fint! Jeg klarer meg fint. Jeg må bare bombe alle stolpene som holder den diskokula, så kan jeg stikke. Hvorfor skal du knerte diskokula? Når det skjer, blir påfyllskiltet foran nattklubben ristet løst fra festet. Du, jeg kan ikke snakke nå. Jeg må videre. Hold dere i sikkerhet. Greit, karer. Alle domino-brikkene er på plass. På tide å utføre det store kuppet. Først hjelper Murray meg med å bryte inn i det gamle vanntårnet. Derfra bør jeg kunne stenge fontenen på torget. Da sender sikkert Dimitri noen ut etter lastebilen. Sly, du stjeler bilnøklene fra ham når han kommer, og gir dem til meg og Murray på torget. Vi går og stjeler bilen mens du klatrer opp på toppen av påfyllskiltet til nattklubben. Når du er i stilling, skyter Murray vinsjveieren fra lastebilen opp til deg, og så drar vi ned skiltet med den. Hvis beregningene mine er riktige, skaper nedslaget en åpning til trykkpresserommet. Dermed hopper du ned, Sly, raske med deg halefjærene til Clockwork, og så stikker vi av alle sammen. La oss komme oss til vanntårnet! Bare kast deg opp! Du blir nødt til å sprenge døra for å komme inn! Jeg må konsentrere meg. Hvilke ventiler skal jeg skru på for å lede vannet vekk fra torget? For å endre på vannstrømningen gjennom en ventil, må jeg trykke på sirkelknappen. Suksess! Sly, nå skulle
vanntilførselen til fontenen være stoppet. Ja, vannet vekk. De sender allerede reparatøren for å fikse det. Stjel nøklene til lastebilen hans uten å bli sett. Vær så god. La oss komme oss til lastebilen! Jeg må i stilling opp på påfuglskiltet til nattklubben før fase 3. I stilling. Bra! Vi på vei akkurat nå! Gjør deg klar til å ta imot slepekroken! Kroken på! Trekk i vei! Sly! Vaktene har sett oss! Beskytt lastebilen! Det var snedig, Bentley. Ok, hopp ned, ta halefjærene til Clockwork, og så stikker vi! Vaskebjørn i egen høye person. Du ødelegger huset mitt og tar meg med i fallet. Meget ukul. Kan du ikke la blomsten og biene være frie, broder? Hør her, Dimitri. Du aner ikke hva det du leker med. Det kommer til å ødelegge mer enn huset ditt. Hør her. Jeg ser at du en tough cowboy. En mann med god smak, stil, visjon, en riktig konnoisseur, akkurat som meg. Jeg sikker på at du katter i sekken som du og jeg kan bli enige om noe, sant? Vi tar det cool. Du, ser du pengene? Du liker pengene. Du kan ta så mye du vil. Jeg kan... Ikke tale om. Du og resten av klåbanden må stoppes. Clockwork skal aldri se dagens lys igjen. Gi meg halefjerne, så kan vi... Hvilken klokke du babler om? Har du ikke visjon? Hører du hva jeg stråler til deg? Du tror du vett i panna? Ikke vis meg liten hjerne når du snakker om så veldig store ting. Du tror du kan svinge gølla? Vis meg blingen din, så skal jeg pusse deg.
Jeg skjønner ikke en meter av hva du sier. Og dressen din er dødsstygg. La oss danse! Forfalskningsforretningen min, det er historie. Jeg gjør deg egentlig en tjeneste. Hva slags tyv trykker penger? Det er det ikke noe ære i. Din kinabøtt! Jeg og kompisene hadde klart det. Halefjernet til Clockwork var våre, og forfalskningsforretningen til Dimitri lå i ruiner. Carmelita dukket opp et ubeleilig tidspunkt, så det var litt vanskelig å komme seg vekk. Hun ble sint over at hun ikke fikk tatt meg, så hun lot det gå utover Dimitri og stengte nattklubben hans og satte falskmynterne bak lås og slå. Jeg og kompisene dro til Monaco i en uke. Bentley ville prøvet et nytt korttellingssystem, og jeg syntes at gutta fortjente en pause.